Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til helse- og omsorgsministeren. I 2006 besluttet Helse- og omsorgsdepartementet at det skulle utredes og utprøves en ny spesialitet i klinisk odontologi, og oppdraget ble gitt til Universitetet i Tromsø i 2007. Vinteren 2009 ble studieplanen oversendt Helsedirektoratet og godkjent samme vår. Den nye spesialistutdanningen for tannleger skal finansieres av Helse- og omsorgsdepartementet. Studierektor er tilsatt i halv stilling, og 4 kvalifiserte kandidater er klare til å begynne på spesialisering. Så viser det seg at finansiering mangler. Hva vil statsråden gjøre med det? Helse- og omsorgsministeren, Anne-Grete Strøm-Eriksen. Jeg ser på utprøvingen av en ny spesialitet i klinisk odontologi ved Universitetet i Tromsø som et viktig tiltak i den generelle tannhelsepolitikken til regjeringen. Regjeringen prioriterer å følge opp forslagene i stortingsmelding nr. 35, tilgjengelighet, kompetanse og sosial utjevning, fremtidens tannhelsetjenester. Å sikre likeverdig tilgjengelighet til tannhelsetjenester, inkludert spesialisthelsetjenester, er viktig i denne sammenheng. Universitetet har gjort et grundig og systematisk arbeid med å utarbeide studieplan og med å forberede alle de brikker som skal på plass for å kunne starte opp ny spesialitet. I forbindelse med oppdraget fra Helse- og omsorgsdepartementet i 2006 ble det tatt forbehold om at de budsjettmessige konsekvenser ble avklart med departementet. Et avgjørende moment i den sammenheng var om utprøving av ny spesialitet kunne finansieres ved omdisponeringer innenfor eksisterende ramme av statens tilskuddsmidler på tannhelsefeltet, eller om kostnadene til utprøvingen krever tilleggsbevilgning. Utkastet samlet budsjett for eventuell oppstart høsten 2010 forelå før Helsedirektoratet 1. januar 2010. Og i samarbeid med departementet vurderte Helsedirektoratet det som urealistisk å finansiere oppstart av den aktuelle spesialistutdanningen gjennom omdisponeringer i inneværende år. I møte mellom Universitetet i Tromsø, Troms fylkeskommune, Helsedirektoratet og Helse- og omsorgsdepartementet 7. mai i år, så ble det konkludert med at de ansvarlige aktører i Tromsø planlegger videre med sikte på oppstart i 2011. Helsedirektoratet vil i samarbeid med departementet vurdere mulige omdisponeringer for 2011 for å sikre finansiering i samsvar med et budsjett som er godkjent av direktoratet. Helsedirektoratet ivaretar den formelle kommunikasjon med Universitetet i Tromsø og med Troms fylkeskommune, og Tromsø-miljøene vil få tilbakemelding som ivaretar en realistisk planprosess frem til oppstart av utprøvingen av den nye spesialiteten. Jeg ser frem til at den nye spesialiteten blir prøvd ut, og har forstått det slik at mange fylkeskommuner er interessert i resultatene nettopp av denne utprøvingen. Elisabeth Aspaker til oppfølging. Ja, dette er jo i sannhet en merkelig sak, for det har vært jobbet med saker i årevis. Og av det svaret som statsråden nå her gir, så tyder det på at det er stor mangel på kommunikasjon mellom Helsedirektoratet og departementet. For ifølge de som jobber med dette i Tromsø, så har det jo aldri vært noe tvil om at midlene skulle komme på plass. Man skulle starte denne høsten, altså om 2-3 måneder. Kandidatene er tatt opp, står klar, de er forespeilet på at de skal begynne på utdanningen sin. Den faglige ansvarlige er tilsatt, og så blir man på en måte vinket av i siste sving når man ser mållinja der fremme. Nå sies det at det er helt urealistisk at man kan starte til høsten, men ifølge et krisemøte som var i Helsedirektoratet sist fredag, så vil direktoratet, som har fått en avklaring fra statsråden den 1. juni, kunne legge opp til at utdanningen starter 1. januar 2011. Vil statsråden gi det klarsignalet til direktoratet? Statsråd Strøm-Eriksen. Jeg mener det er det jeg egentlig nå svarte på, at det lå i fremdriften. Og så har jeg jo lyst til å si at det var jo universitetet selv som godkjente igangsetting av spesialistutdanningen høsten 2010, forutsatt av at prosjektet var fullfinansiert for 3 år. Så viser det seg at den rammen man hadde tatt høyde for, ikke holdt. Det ble dyrere enn det som var antatt, og det kan være noe av grunnen til at det nå er utsatt. Og så er det dette med at Helsedirektoratet fikk planene 1. januar. Men det er et positivt prosjekt dette. Det er viktig at det kommer på plass. Og nå jobber vi altså for at det skal komme på plass fra 2011. Representanten Aspaker.
Jeg takker statsråden for svaret, og hun viser jo selv til både stortingsmelding 35 og viktigheten av å satse også på oppgradering av kompetansen innenfor tannhelsetjenesten. Og tannhelseutdanningen i Tromsø er det landets nyeste, og den er kanskje også landets mest moderne. Og det er klart de er både interessert i å bidra og til å oppfylle disse målsettingene som ligger i tannhelsemeldingen. Og da tolker jeg statsråden sånn nå at direktoratet vil kunne gi det svaret til Tromsø som man aller mest ønsker seg, at man nå kan planlegge og forespeile kandidatene at de er studenter fra 1. januar 2011. Statsråd Strøm-Eriksen. Det er det som er målsettingen. Men jeg har lyst til å bare understreke at i høsten 2009 så ble Helsedirektoratet forespeilet en kostnad på 1,5 million. Men i januar i år så fikk Helsedirektoratet et revidert budsjett som innebar en kostnad på 5 millioner kroner for 2010. Og denne økningen på 3,5 million fant man ikke rom for i inneværende år. Det er derfor det ikke er igangsatt fra høsten. Slik at det som nå er målsettingen, og som jeg da har sagt her flere ganger nå, det er at vi skal komme i gang fra 2011.